og Jesu navnet. Jeg vil hugsa sørste degene det som tar seg sørst. Hette her 4 Petrus 3:18. At hvordan vurst det at Jesus var røstur opp eller livande gjørdur av andan. Og jeg vet hvordan falslære Hun skal alltid, men kan det ikke øysene bygge hatta og kan det ikke det vil hava alt annet enn sannløygan. Den åpna og nakna ærliga og ei vitaja og ei satta sannløygan vilja dere ikke hava, men kan det ikke være kan det ikke. Sars du, det så pura vurst, man skal kjenne Bibelna hvordan hun tåsar. 4 Petrus 3:18. Verande tidsen av loive og kjøtenen. Sars du, Bibelen så at at hver setninger skal spårast attur, eller hva kommer attana, hva sama, hva tåsar han her? Jo, verande tidsen av loive og kjøtenen. Jesus løy, han ikke løy, nei, jeg sier at året løy, at det honker vi fra Bibelen til Dalle Victor. Tar sier han løy deian. Det som til at han var tidsen av løyve, han var dripen, tidsen av løyve, og i kjøtene. Det vil si at ta i han døy, ta var han i kjøtene. Hva Jesu deia vi voikur, så det som hendte honom vi vujande og i kjøtene. Han sa kjøt døye vi åren. Jesus døye likamlige. Så han nevner hvordan han døye. Og så kommer han til hans opprørsen. Og så han akkurat som kjøtet, og så nevner han andan som tess motvekt. Motsetning. Han løy, nei. Han var tidsen av løyve i kjøtenen. Det Jesu deie. Han var tidsen av løyve i kjøtenen. Han hekkar av krossen og han sier feir og i hendet hun løyde opp andamoen og han gav opp andan. Ta deg Jesus. Han var tidsen av løyve, tar tåg han, tar drev på han. Han døye likamlige. Han var tidsen av løyve og i kjøtenen. Men livande gjørdur av andan. Det vil si, vi vujandi Jesu deia, så var det en likamlig deia. Vi vujandi Jesu opprørsen, så var det av andan. Heila i anden vakte Jesus opp. Kvært vakte han opp? Jo, tan parsten som døye. Kvært døye? Likame. Han gav opp andan. Man vil si ofta at han andar i sitt sørsta. Han gav opp andan. Anden for uren. Ta døye han. Kvært døye? Likame. Han døye ikke andalige. Hver for anden, det stender vers 19. Vi kvarjen han òsne for å prætka for anden og fangsle. Vi kvarjen, jo, dette sørste året som stender vers 18. Av andan. Så han for vi andan, heilig anden tog han, Jesus. Han sa person, han sa sal, og han sa anda. Likam lo etter, likam var det. Heilig anden tog Jesus ande og sal. Nyer og hjärsta gjerrarinnar. Her som var kvært, her var 2 kømur. Eller 8 rum, med 2, man sier enskund compartments. 2
Lukas 16 lyser okkum det. Rúgi mer og Lazarus, tar sjau, det var en jegv iver middelen. Hvordan er en jegv? Jo, en jegv det, vi har nekva jair i fyrjum, det det at her en platå, en plata, og så det skratna. Og så en jegv, du kan stande her eller her, og hitja nyer. Det stender her et svalg, et en jegv, fest i middelen tar, en golf. En golf til og svalg, eller en jegv. Og jegv var et utmerskår. Og tar seg og tar kunne snakka, og hitje ut til en annan. Ja, men annar var i helvete, og hinn var i faun i Abrahams. Men det faun i Abrahams ikke til. Tog jeg til høyla fra Gamla testamentet, det var teg han før prætika i fyrir. Og lorste ut, tog han røys opp, så tog han teg vissar. Jesus var livande gjørdur av andanen. Så tar jeg 3 der og kom, Jesus skulle reise opp, så tok hele anden han atter. Og hele anden livande gjørd i hans likam som var dett, som du hadde vaska og la vaft i lunkleier. Ikke shroud of Turin, det en satans lik. Du Bibelen sier til at Jesus har en svarta døg om anlidet. Og han la en steg i 4 les Johannes. Så Jesus har 2 stikker i sin kropp. Ein i kroppen, og en svarta døg om anlidet. Så at Guds ord dømer shroud of Turin som en satans lik. Så hatt stikker av tøy kan Satan skøyna seg vinner i helvete. Edlen i Vatikanen, at han under katolsk liggen. Katolisismen smujar liggen, at han liggen. At the shroud of Turin, det var kanna, og til stedfest at det gjørst, og cirka at det ikke eldre enn 1300. Og at det kan gjerast ved at du har et tøystikke, som du væter og en avvisen evne, og vever så, eller leker iver en kropp, en mannakropp, tar av valsar en mann som lyst Jesus, og så skulle han lytja akkurat, og særligt kraftigt solarljus skulle kanskje komme ned ur en kapellet, hvor det ordentlig sentrerast, og hvis han la her 2 timer og bea i solarljusen, så hendte en kemisk reaksjon til at dukeren var vatter i sin særlige evnen. Og så smitteist varmen ur kroppen og i dette tøyet. Hatt det i høvers Jesus. Shroud of Turin, plakket til helvetes. Vi der slett ikke bruker sånn skrample som det er. Vi tar skriftene. Nå, det var slett det som snakker om. Det som jeg ikke husker om søstene, det at helt garantera sikkert det folk som husker om, ja, men den første Adam, han var en livande sal. Den 17. Adam, det han som en lugande ande. Han tog kan det være at han røys opp i andan, og til han den kraftige, store anden. Nei. Tøytningen og tøy at det stender til i 4:15, 45. At den 17. Adam en løvgande ande, han og ingen annar. Enn det som stender til Johannes 6, at hans stund skal komme til at de skulle høre rødt Guds sonar, så mange som høyre henne skulle leva. Ta i opprøysning være, ta som Jesu rødt, at vekje okken opp. Og det hans andi i okken. Og han, som han opprøysning, og som han bjerstaste i himne,
Og som han som han er fotler i løyve. Han kan djeva løyv, og han kommer røysa okken opp, og tala og djeva løyv til okken, til okkara dei og likan ta i opprørsne verer. Tøyer han en løyvgandi ande, ja. Men det relaterer ikke til 4 Peter 3:8, hvordan Jesu opprørsne verer. Det er ikke nekka petter vi kvart anna gjerra. Og grunden tann sånn som vi byrjar å forklare det. Hetta talar fyrst hvordan Jesus døye. Han døye likamlega. Han var tidsen av løyve og i kjøtenen. Det merker at han sa kjøt var tidsen av løyve og døye. Hva hende så fører han vi andan. Andan her vi stauren av. Vers 4 Peter 3:9, vi kvarjon, vi andan, og det vi heile andan. Det ikke bare vi søgnen egna anda, eller søgnen til Jesus, han gav opp andan. Det at han anda ut luftsandan. Det merker til at han døye. Men hva døye? Likammen. Han var tidsen av løyve i kjøttene. Men livande gjørder but quickened by the Spirit. Han var livande gjørder av andan. Ta i Jesus blev røstur, ta var det heilige anden som røst i han. Gav honom løyvatter. Og han sa likam. Men ta likam som røys opp, ta vær ta samme deia likam, ta samme likam som døye, ta var ikke et anna. Ta var ta likam som røys opp, ta hukte inn i grøven og sauan skjær. Men ta hans opprystna likam var dårdargjørst. Ta var hagg, ta var ørvis i avvisa måte, tog at han kunne gengen i sånn lastar dyr. Halleluja. Så jeg vil bare lukka nevne det her, annars ikke gjerne nekka lengt innslag. Bare vise det her. Jeg hatt det er ikke hvort annet gjøre. At Jesus en lukkande ande til tog at han kommer røys og opp. Jeg kan vise det. Så er det 4:14. Vitande at han som røyste opp Jesus skal røysa opp okkon øysene av Jesus og skal framstille okkon vidtikkon. By Jesus. Vi skulle være røyst opp av Jesus. Ta i god røyser meg opp, ta verda vi Jesus som tan utførande agenten, Guds vegna. Så han visselig god. Jesus Kristi goddomløyge mun skøva i plata, og det som det alltid er vera. Johannes 6. Nei. Hva I her? Johannes 6. Og hette vilje fægersinn som hever sendt meg, at av öllum som han hever givet mer, skulle jeg ikke missa, men skulle røysa til opp, attur og efsta deg. Hvor skal røysa okken opp? Jesus. Han skulle ikke missa, men han skal røysa meg opp attur.
Og heter vilja hansar som sendte meg, at kvørt han og ser sonen og tror og han må hava av et verande liv. Og jeg vil røysa han opp av efsta deg. Vers 44. Ange mer kan komme til mun utan feiren som hever sendt meg, dreie han, og jeg vil røysa han opp av efsta deg. Jesus vil røysa meg opp, tog han gjørdur til. Han ja, la meg lese til vers, så jeg vil sitere til rett, 4:15. Jeg vet at dette avdugar omkring liggen. 4:15-45. Og så løy stendur skriva, hinn fyrst i Adam var gjørdur en livande sal, hinn sørst i Adam var gjørdur en lukande ande. Hette opp, og 4:15 opprøstnar denne kapittel. Og jeg har akkurat vist her til at Jesus han som røyser okken opp. Jeg skal være røyster opp av Jesus. Tøyer han en lukande ande. Til han ikke vi hans er opprøstna gjerra. Vi vil ikke hans er opprøst, så var han røyster opp av andan. Høylig andan. Og sier du det at han røyser opp i andan, og han et spøkelse av en hagresleie, altså. Sort of New Ager. Kom nu til det sånne lærerne, kom, og Jesu navn. Og til altså vi King James Bibelen. Amen.